altså Anders Haug Larsen, jobber som klimarådgiver i Naturvernforbundet. Og vi har hatt et prosjekt gående sammen med Framtidens byer nå gjennom året i år, og med Oslo kommune i år, men som er egentlig et prosjekt som startet opp i Bergen, i Hordaland, med vårt lokallag eller fylkeslag der, som lagde nettsiden oljefri.no. Og utgangspunktet for det er at man så et stort behov for å komme ut med relevant informasjon om, om hvordan man kan skifte fra oljefyr til miljøvennlig oppvarming, og at man prøvde å finne måter å gjøre det på, så det skulle bli så enkelt som mulig. Bare veldig kort, viktigheten av utfasing av oljefyrer. Klimakur, som kom i våres, anslår at man har et utslipp på 1,6 millioner tonn CO2 fra oljefyrer i Norge. Nå regner man med at det kommer til å gå litt ned sånn, av seg selv, så sånn når de ser på tiltak for å fjerne oljefyring innen 2020, så opererer de da med et tall på 1,3 millioner tonn CO2, som da er utslippene fra oljekjelene. Samtidig så sier både Klimakur nå, og det var enda tydeligere egentlig i den forrige tiltaksplanen til Klima- og forurensningsdirektoratet, at det å skifte ut oljefyrene er noe av det billigste man kan gjøre for å kutte klimagassutslipp. Man snakker her om at alle kostnader ved å fjerne så å si alt av oljefjeller i bygg i Norge, har en tiltakskostnad på under 500 kroner per tonn. Det aller meste av det er enda billigere enn det. Langt, langt billigere. Men her kan man i hvert fall få så å si alt under den prisen. Og i tillegg så regnes det å fjerne oljefyrene for å være et av de enkleste tiltakene man kan gjøre. Man har så mange gode alternativer at det her skulle absolutt være en av de lavest hengende fruktene for å klare å kutte klimagassutslippene i Norge. Så gjorde vi i Naturvernforbundet prøvde å gjøre et søk da, på hvor enkelt det var å forholde seg til dette her med varme og oppvarming. Så vi gikk inn før vi startet kampanjen på gulesider.no, søkte på oppvarming og får en lang, lang liste med fossil oppvarming med oljefyrer. Gjør man et tilsvarende søk på klimavennlig oppvarming? Ingenting. Det er klart at det her har nok noe å gjøre med at begrepene klimavennlig ikke er så vært så tydelig i bransjen og så videre. Men jeg tror det kan si oss to ting. Det ene er at det har vært vanskelig å finne helt konkret informasjon om alternativene til fossil oppvarming. Og jeg tror også at bransjen har et langt steg å gå i forhold til å bevisstgjøre seg selv på hva som er miljøvennlig og hva som ikke er miljøvennlig. Jeg tror vi har en oppgave med å få bioenergibransjen, fjernvarmebransjen, få varmepumpebransjen til å ønske profilere seg som miljøvennlig. Vi har jo en kjempeoppgave foran oss i forhold til å fjerne oljefyrer. Norges vassdrag og energidirektorat anslår at det er et sted mellom 100 og 125 000 oljefjeller i Norge. Og de må bort. Og da er det en oppgave som både krever mye informasjon, men også krever at vi får bransjen og næringslivet med oss. Så svaret vårt da, på de utfordringene, var å lage denne nettsiden her, oljefri.no. I hovedsak så er det veldig mye informasjon der om de ulike alternativene til oljefyring. Mye informasjon om konsekvensene av oljefyring, både da i forhold til klima, i forhold til lokal luftforurensning, og også en annen ting som ikke har vært så mye frem i media, i forhold til faren for lekkasje ved å ha nedgravde oljetanker i hagen. Jeg vet ikke om alle her er klare over det, men hvis det går lekk i en oljetank du har i hagen selv, så er det du som står erstatningspliktig for å rense opp. Og hvis si at det går ut, renner ut i en elv, renner ut i Glomma, som var noen eksempler på, så løper millionene fort. Og det er ikke noe hyggelig hvis man sitter der da med det forurensnings- og opprydningsansvaret fra oljetanken. Det vi også har da, er en god del historier av folk som faktisk har fjernet oljefyrene sine. Vi har prøvd å finne masse ulike bygg som har konvertert til miljøvennlige alternativer. Men så er det kanskje det som er mest nytt på den siden her, er at vi ønsker å også være en tipstjeneste, eller hjelpe folk til å faktisk be om tilbud
for å fjerne oljefyren sin og installere miljøvennlige alternativer. Og derfor vi har dette skjema på venstre side her, bli oljefri, hvor det er mulig for alle typer bygg å gå inn, skrive litt informasjon om bygget sitt og be om et uforpliktende tilbud fra leverandører som ligger inne i systemet og som vi har hatt en dialog med for å godkjenne utifra en del kriterier som gjør at de skal være seriøse og flinke og at de leverer fort. Så det er et skjema som ser ut som det her, hvor man legger inn en del beskrivelse av bygget, og så genereres det etter hvert et tilbud til alle de leverandørene av miljøvennlige alternativer som ligger i systemet. Mye av jobben med å få oljefri til å fungere er jo, har jo vært nettopp vært den kontakten med leverandørene. Å finne lokale leverandører som kan levere på kort tid og som har kapasitet til å ta mye jobber. Så det vi har jobbet mye med i Hordaland, så det vi har jobbet mye med i Oslo nå, hvor vi hadde en lansering for noen uker siden. Og det er det vi også jobber med de andre kommunene som vi er i dialog med for å kunne spre den tjenesten videre ut i landet. Litt om responsresultater. Her går egentlig litt sånn, de tallene her går litt hulter i bulter utifra om det har vært de siste ukene eller de siste par årene. For man har jo da hatt tjenesten opp å gå nå i halvannet år i Bergen, og har en del erfaringer med det. Men de siste ukene så har vi hatt 1000 besøk innom SIA i uka. Det henger nok mye sammen med at vi nå har hatt en ny lansering i Oslo, og også da reklamert mye for nettsida i Oslo. Men det er ganske mange som er innom og bruker tid her på å lese om oljefyring og alternativene. Og det er også en ting som har fungert veldig bra, at vi har veldig god lesetid. Det er veldig mange som går inn på mange sider og så klikker seg rett ut igjen. Men også så er man inne gjerne i 4-5 minutter før man går ut, og det tyder på at man leser ganske mye informasjon der. Siden oppstart så har vi nå rundet 600 sånne forespørsler om å be om tilbud på miljøvennlige alternativer til oljefyring. Til nå så har vi ikke hatt veldig gode tall på hvor mange av de som faktisk har gjennomført tiltak. Men det har vi nå fra og med i sommer, hvor da alt det som skjer i Oslo og det som vil skje videre fremover, vil vi kunne måle godt utifra hvor mange som faktisk har fjernet oljefyren også. Men vi gjorde en spørreundersøkelse, sendt ut til de som hadde fylt ut skjema, og da fikk vi en tilbakemelding på at cirka halvparten hadde da gjennomført tiltak med våre leverandører. Og så vil jeg tippe at det er en god del andre som også har gjennomført tiltak med andre leverandører, men at de har kommet på en måte i gang med prosessen med å konvertere fra oljefyren til alternativer gjennom siden. Og så har vi nå, siden oppstart i Oslo for ca. 2 uker siden, fått ca. 65 forespørsler om eller tilbud om utfasing, og hvor da vi har 4 borettslag, som også da vil være bra, at man får en del større oljefyrer også som skal ut. Og så er det hele tiden en utvikling i forhold til hvem som ligger inne i systemet, som da tjenester for både miljøvennlig oppvarming og i og for seg også for energitjenester, sånn energisparing og enøkanalyser som også ligger inne. Vi har jobbet mye med å få synligheten ut. Det er jo, vi er jo avhengig av å besøke nettsida for at det skal fungere. Her er det også litt sånn hulter i bulter utifra når medieoppslagene var, men de aller fleste medieoppslagene her er fra lanseringa i Oslo for 2 uker siden, med Dagsavisen, Aftenposten og lokalavisene og NRK som har dekt i hvert fall, jeg har dekt i Hordaland da, men har også dekt saken. Så det er jo en ting som vi i Naturvernforbundet også bidrar så mye som mulig med, at vi må klare å få ut informasjon til folk og bruke det her som et verktøy for at man faktisk skal kunne få god informasjon, og at det er også en verktøy eller en brekkstang inn mot media for å klare å få medieoppslag om SIA. Så skal jeg prøve å runde av og si 2 ord om veien videre. Vi har nå altså da Bergen og Oslo oppe og går i forhold til denne søketjenesten. Akershus er vi så vidt i gang med. Der kommer vi til å ha en full lansering av alle kommuner i Akershus i løpet av våren 2011. Og så ønsker vi å klare å spre dette her til resten av landet. Vi ønsker å klare å komme i kontakt da med kommunene og
leverandører av miljøvennlige alternativer rundt omkring i landet. Og ønsker kanskje i utgangspunktet å starte med mange av framtidens bybyene, som da kan være et godt utgangspunkt for å spre det videre etterpå. Og det er litt det vi gjør nå, at vi har gode erfaringer med å kunne få det her opp å gå i Oslo. Så vil det da være ganske enkelt, skal lite til, før man da også kan ha leverandører som dekker hele Akershus. Og har du eget hele Akershus, så har du plutselig Drammen. Har du Drammen, så har du Vestfold. Og så ønsker vi å kunne dra det videre på den måten. Men vi er ganske avhengige uansett av å ha en god dialog med kommunen. Det har vi hatt i Bergen og i Oslo. Og også kunne bruke både de nettverkene og de informasjonskanalene som kommunen har for å nå ut med informasjon om dette her. Og en ting som har fungert veldig bra i Bergen er at man har sendt ut en forespørsel eller informasjon om oljefri til alle som har oljetank, som man har et register på. Og for å prøve å nå da alle som er aktuelle så enkelt og så presist som mulig. Så det er litt prosessen videre, så jeg kommer til å stå på en sånn stand her som Oslo kommune i lunsjpausen. Jeg tenker at alle kommuner som er interessert i å høre mer om det her, eller har lyst til å diskutere et mulig samarbeid om det, må gjerne komme innom, så kan vi snakke mer om det da. Takk.